Takk, president. Vestbalkan en region som har vært preget av drivende utvikling de siste 15 årene. Det har skjedd en økonomisk utvikling som har vært formidabel. Det et flertall av befolkningen som har det vesentlig bedre nå enn for 5, 10 og 15 år siden. Likevel så dette med Bosnia og nabolandene en region som står overfor betydelige utfordringer. Regionen hardt rammet av finanskrisen, det indre etniske spenninger, og man har en skyhøy arbeidsledighet. President, jeg ønsker å tegne et bilde som på den ene siden slik Sverre Myrli blant annet var inne på, nettopp motsetningen mellom den rivende utviklingen på den ene siden, de etniske konfliktene på den andre siden, og ikke minst noen av de positive elementene Bosnia står overfor, og da tenker jeg spesielt i forhold til NATO-medlemskap, EU-medlemskap, som begge har vært med på å drive Bosnia-Herzegovina i riktig retning. Men la oss først gå tilbake, president, til de 3 hovedmomentene som ligger til grunn for hele Vestbalkans positive fremgang, eller fremgang de siste 15 årene, nemlig at det få territorielle, uløste konflikter igjen i regionen. Det grunnleggende positivt, president, og det fortjener et samlet internasjonalt samfunn respekt og støtte for. Vi ser at det betydelig grad av regionalt sikkerhetssamarbeid, igjen utelukkende positivt. Og som jeg var inne på, president, man har sett at både NATO- og EU-medlemskap har bidratt til at land har strukket seg enda litt ekstra for å både oppnå demokratisk reform og annen reform, deriblant også av økonomien. Men Dayton-avtalen som ligger til grunn har ikke bare flere utfordringer. Det åpenbart at avtalen kan ikke være det bærende elementet for Bosnias fremtid i overskuelig fremtid. Det må komme endringer på plass. De endringene må være initiert av Bosnia selv, og det må ha en aksept hos alle partene i Bosnia. Og vi ser, president, at det var spesielt perioden fra 1995 frem til 2006 som opplevde den mest rivende utviklingen. Men i perioden fra 2006 til i dag så har vi sett en rekke små og store tilbakeskritt. Det nå et stort mistillitsforhold mellom enkelte av lederne i Republika Srpska og federasjonen. Det også en arbeidsledighet som så høy at det lett å ty til etniske problemstillinger for å forklare det. Likevel så ser vi at Bosnia-Herzegovina står overfor et president- og parlamentsvalg til høsten. Jeg håper at det kan være med på igjen å bidra til positiv reform i Bosnia-Herzegovina. Vi trenger i Bosnia et politisk system som evner å se politiske skiller og ikke bare etniske skiller. Det at man har politiske partier som bygger bro over de etniske grensene vil være et av suksesskriteriene for Bosnia fremover. La meg også avslutningsvis, president, rose både den norske ambassaden i Sarajevo for den rollen de spiller, men også Norsk utenriksdepartement og Forsvarsdepartement i forhold til spesielt reformering av sikkerhetsapparatet i Bosnia. Skal Bosnia være en velfungerende stat, så må sikkerhetsapparatet spesielt ha legitimitet i befolkningen og være et allment akseptert sikkerhetsapparat som ikke beror på etniske skillelinjer, men på staten Bosnia-Herzegovinas suverenitet. Man ser også at det 70% av befolkningen i Bosnia-Herzegovina som støtter NATO-medlemskap, og faktisk så høyt som 80%
i føderasjonen. Det betyr likevel at det er kun 40% støtte i Republik Srpska, som igjen viser de store utfordringene av etniske grenser i landet.